Transport og miljø av Erling Holden. Denne boken handler om persontransport og miljø. Den viser hvilke miljøproblemer vi står overfor og presenterer i tur og orden mulige løsninger og virkemidler. Boken spenner vidt, fra ny motorteknologi og alternative drivstoffer, via kollektivtransport, til fysisk planlegging, grønne holdninger, økonomiske virkemidler og politikk. For å lese mer om boken, klikk linken under.